Hei, hei dit, så det atter her vi nødgen parti av Gjerstamål. Og vi Anja Hansen, som tek seg av de tekniske vi opptøkken og redigering. Og så det Ronny Pettersson Eisnes, som tek seg av de ljøtekniske. Og så det Paul Fære og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Og en annen for Gjerstamål, så for å spørre Paul, hva ligger hånda Gjerst ut det? Ja, det det som leser om 4 Korinthbrev 2. Og jeg tar ikke litt sin på sjur her. Vursdom taler vi til om mittelen hinne fullkomne, men vursdom og ikke av hessen høyme. Og jeg helder av Herren og hessen høyme. Tøymen vil være til åndsjes. Nei, vi taler vursdom gods, hinn landan, som dolter vær og som gått framan undan, fra evig tøyene i at lakken til dård. Henda vursdom er åndsjen av Herren og hessen høyme kjent, du kjente der han, og det var ikke krossfest herre dårderinnar. Og så til verset. Vi taler som skriver, til som ikke eier vil se, og ikke øyre hørst, og som ikke kommet opp, og hjertet nækers menneske, til som god gjør til til røyer som elsker han. Det har hatt det også om. Og altså at dette nækka som vi da finner at liv og i nutøyene, altså. Ja. Ja, det det som Ja, jeg legger mest til at du leser at det som god gjør time til reier. Ja, ja. Men her stender at det som god hever gjørst. Ja. Time til reier som elsker han. Ja. Og det betyr så til at det langt her og nå. Ja, ja, det gjørst, altså. Ja. Det gjørst reier til dere. Av liv og Ja. i trygg, va? Og her kommer så til som vi leser om Efesbrevet kapitel 8, at Paulus ber om at vi skulle få anta bursdags, åpenberinger og kunnskap om seg, altså om Herren. Så vi skiljer vevnene vi videre kattler vi. Hvordan ryker ut året arverans i midten til høyde, og hvordan jeg metlest av kraftens også som trygg for. Så her til vi nækker vi dårlig godt så gjøre, og vi tar som han vil søgne fram og ges utlegg der til ikke. Så har vi kjent amer. Så igjen i Gjørskvaldet har vi tatt bøybtøyma, og her var det så personer, kjastater, som var kommet til herren, eller herren kjenne for det. Stått der tøy så igjen, og akkurat har man nevnt om hvordan alt brøttest. Tøyter kom i Rom fra deg til lov. Og opplevde det til at alt var nytt. Og det har et annet lagt mest til at det var så vekkert. Og i det som det slett ikke var fremmednåndan, det som tar det slett ikke også om. Ja? Og det var det som øyne taler i største måten til minnes det en mann som var skjermen ved kvalt, og han var så iva om de andre tingene, og så spurte han om vi kunne ta og prate sammen, og så gjorde vi det, og jeg visste ikke det at han gjør disse løtene kom til trygg av Jesus. Men så fortalte jeg meg det dagen etter, at da han kom opp på markenen, og han kørte gardiner fra og hukte av vann og klaksvik, og sa hvordan vekkert alt vi er. Ja, så var det et helt annet vær han var kommet inn i, Ja. sier han, at det med i åren. Så dette hever nækker vi, bare naturen er gjør, at jeg eier akkurat opplaten, jeg skiljer vevnene som vi det kaller det til, og vi så ikke hvordan røyker ut året arveranser i middeltid i høyde. Man ser dårdene seg for nørene, som Øystein sier i 17 Korinthbrev 2, og til vers 14, god være takk som i Kristus alltid løyer og kom fram til sier. Og så sier han, og hver steg dette gav enka kunnskapssyns, åpenberes vi også. Så vi vet og gav vi enke Kristus for det gode, sier han Øystein, ja. Ja. Så at det er nækka vi til nødja løy vi gjør. Ja, absolutt. Det Ja. Til helt sikkert, og at på en måte kan det kanskje være sånn ringt å forklare, Ja. men det kjennes. Ja, nettopp. Det kjennes bare av oss som har opplevd seg her nøyene og så dårtene,
Men det kjennes eisende av timen som så er rundt om oss. Ja. Det mest av det. Ja. Og det er så medelig størst. Det er faktisk det verlige livet. Nettopp, ja. Ja. Det er vi livet. Som vi synes om at leta kjennes her i og leta mørke alltid gjøre. At i hovan ber i så døyre ved. Ja. Altså, at det er nækka som ikke blir til at grøye i åren, som kan grøyes i åren, og en av fætene av det. Men det er vel mer vet her, at jeg og hjertestokker har lett noe på skilja vevnene, som vi kallar det. Og henta vevnene gjør dere ikke til skammer, sier Rombra 5.5. Tog kærlighet og gods uttalt til hjertestokker vi har landet som giver nok mer. Så jeg tror at det er utrolig rykt liv. Ja. Og det fyller og medelene faktisk gjør alle bøyblene. Ja, det er sterkelig i brøven og eisen i evangelien. Det var jo den samme dorten som strålet ut fra Jesus da han gjekker. Det var han som kom igjen. Og jeg synes det mest litt å lese til dette året som man brukar her. Vursdom taler vi til om midtlinjen fullkomne. Men vursdom som ikke er av hessen høyme. Og jeg heldur av herren om hessen høyme. Tar vi være at lunches. Det vil si at de som han her nevner de fullkomne, og det er de som blir fullkomne gjort, og gjør noen vers Kristus av Golgata. Ja. Og det er alle de som trykker av Jesus. Og tog nevner han dette her. Dette er året som så kjøtt kan misskiljas. Det er tid når jeg kan være fullkomne enn andre, eller hva som man skal si. Det er så akkurat det. Altså, sjåvand, var det akkurat egne fullkomleik, var det akkurat egne bord, var det akkurat egne ante, kan man si, og akkurat egne liv, så var det ikke. Ikke utiver det som er naturligt i heimen i det. Men henda dorten er naturlig, altså. Hon er utanfor menneskens natur, men er kommet til okken. Og dette her er det evige livet som Jesus taler om. Vi taler, tror verre vil jeg si, ofte avmarsket det til langt. Hvor så lengt er det evige livet? Men det er ikke bare det som ligger ute, verre enn så. Det som ganske mest ligger ute, det er hva er det for en dikt av livet, hva er det for kvaliteter av livet. Og det er at det kommer hine med fra. At det kommer omane fra, som han da sier vi Nicodemus, der da sier om dette andalige livet, ja. Og så han sier vi Nicodemus her, lykkes slå til opp, her i 3. kapitlet. Han sier at jeg er født av holden og hold, og jeg er født av andan og ante. Undrast ikke av at jeg sier vitte, tid må først av nødjon. Så sier han, vinteren blæser her han vil, og du høyre sjoe. Men du veist ikke hva han kommer, og hva han fer. Så er vi einon og kvarjon, og i føtter er av andan. Og det er akkurat overklarelig som nevnt i Jan, ja. Ja, Øysene Tajan, han leser ikke første 5 versene her. Som han sier i 4. Korinthbrev 2, at Taje tar kom til tikkara brøver, kom ikke som morstar i tale. Etla vursdom. Ta jeg kun gjør det tikkun vittnesborgods. Ta jeg sette meg fyrir i åndsja vite mittlen tikkar åt en Jesus Kristus og han krossfestan. Og jeg verja tikkun i vajklaika, ötta og miklare bivan. Tala moin vær, og prætka moin vær, ikkje vi ivetalande vursdomsåren, men prekva av and og kraft. For at tikkara skulle ikkje være grunnt av menneska vursdomme, men av kraft gods. Ja. Så dette kom vi nøkron som var så holdt arvese enn det som man skulle tjota kom vi. Ja. At det sa ikke utlevera nekka, og menneskene sier. Nei. Jeg er ikke det averskan, men det er jo en holdt der averskan. Altså det er jo grunnen fattigåkene av Nutsson. Ja. Han tar seg her om vittnesbordgods. Ja. Og Peter nevner at her vi er her vittnesborden
ta han til Apostelsøn 11, ta han forklarer at han er utfyret i samband med Cornelius og huset til honom. Og han sier her, han sier akkurat, nå kommer jeg bare frem av det her, og han sier at jeg så var ferdig å tale, og han viser til at han taler i Corneliushuset, fall heile i anden av deg, eins og av okkon og i opphavet. Ta rundt mer år herrens i ho, hvordan han sier, Johannes døpte i vattnet, men titler var døpte i heile anden om. Og så spyr han her, at gav noe god, teimon som og gav som okkon, tei vår kommeltrygg og Herren Jesus Kristus, hver vær ta at jeg skulle kunne seta meg og i måte god. Og så hadde jeg ikke mer å si her, ja. Men han nevner, jeg vet ikke om det er i kapittel 20, her nevner han om at det er vittnesboren. Og vittnesboren er anden. Hele anden er Guds vittnesbor inn i okra liv, va? Altså, det er helt underfullt også om. Helt, altså, det er så størst, at vi har nek forskjellet ut det naturlige, som er størst ut det naturlige, og er øyla viktig ut det naturlige. Det er øyla viktig, skal du lære nekka, så måste du være øyen, og om det er handversk eller boklet, at det er faktisk lykka mykje, og vi sier vanlige som vanlige mennesker, ikke kommer av ångkona, og det gjør det for så vidt heller ikke, men da mener vi ofte at hvis vi ikke selv gjør en innsats, så kommer ikke, så få av det ikke bortsjorda. Men da det kommer til dette livet her, da er innsatsen ikke okkara. Det var en øyelig innsatser som får fram av Golgata. Da Jesus Kristus tog heimsens dom av seg sjølvan, og får i grøvene vi ødlån okkara svanse, for jeg sier det på tammadan, og reis opp etter til at jeg våkne hette livet, og i stegen fyrir til svans som vi bor på årene. Og det er det som vi ofte har så ringt vi, at fyrir halt okken til, at vi får det her som en gave, og vi får det av nøye, fullkomlig og oppe båret. Ja, det er alt denne standtante, tror jeg. Veist nu til sannsjen noen her som han sier, degen kommer nå til smått og nå til Konkaborg, og så sier han, hjertet styr og ståndkjast kun og fire Jesus har, ja. Så at det var jo det som Jesus tok vissere i degen. Degen og degen og ikke alt, alt var han en morstar iver ta, og breit velte som djevelen heier, som skriver seg til brevbrand for ja. Ta han løst i okkona. Han gjør det først han lunches som velte degens til djevelen, og så gjør han løst i han okkon som var det bonten. Ja. Og videre fra, ja. Men så sier han i en dårlig verset at om antansrøt, til antansrøt som sier fær og let din herre inn, rett han inn, til antansrøt som sier fær og let din herre inn. Og hatt er atter en utrolig at det bare sannløse. Han hentar røtten, så vittnesborden som anden ber om vers Kristus er, og som også Jesus sier, er han for å loja. At det tekken er ferdig til gagne, at er færre borstor, då er færre ikke borstor, så kommer han til en stiltekare. Men ta er færren, så skal de sende til han. Og ta er han kommet, så skal han sannføre om synd, og han skal sannføre om rettvise, om dom, om synd, tog det tryggvisa med. Om rettvise, tog er færre til færremån, og heimren ser mye langer, så ter vidt som han har sannført om synd, og sannfør enn om synd, de som vil jeg teke meg ut til hånden. Og som det om, sier han, tog havdingen iver hesen heime, dømt for det. At det er en standande uttale som jeg gjør her, i sin uttale. Ja. Og så er det så virksamt. Ta jo i god tale til en menneske, og ta jo gater til god sier han. Så kommer det tryggvene av tog som prætka verer, og det som prætka verer kommer vi året Kristus her. Ja. Det er akkurat det, og det er så størst og ennastandande at
Det är bara i verkligheten god så vi andra så kan få människor att sucha. Ja. Och det kommer så vi till livet i åren som han ger oss, han har givet oss, och som vi bara vidare. Och det är sånt att jag van om att det här året, detta livet i åren, nu det är hese för ut, att han brukar det. Och att han leder til festa bygg og i gjørsten til de som høyre. Og at det eisen er til føye for de som forveien kjenner. Det er det mest tøtningameste og i løyvene tjåk. Ja, det är så avgjørst, altså. Ja. Så tror jag att jag har så ångat i mina liv i uppleva näka som jag har kallat allt innan i mig som hetta. Tror jag att det hetta George McGrath. Så ångar som är vär. Så visste det för mig som nu är allt grönt alltså nu är det inte något annat som tarvar mera från uppenbarelsen kom. Så nu kom det Herren och jag något det som han är fatt med till lägga med som är vär. Ännu i alla där dödskriper som han över lagt röja att locka liv och ja. Ja. Det är ju småvis. Det är och att väveren till allt det här är framvägs nöjena. Tror att jag själv inte som där ständer i åratöken att alla som arbetar vinst allt i akkurst då. Ja. Men det som häver tutning är nu är du i 4 Korint 2. Ja. Hvis vi så färra i 4 Korint 3. Här säger han alltså om medelig gott till att han säger att jag plantar ju Apollos vattnar ju men Gud gav växt. Och det är akkurat det som är det avgörande. En bönte som fer ut av såa akkurat inte så här. Hvis ikke Guds nøye i skaparversten, kan man säga, är ute, ja, men så kommer han ikke undan. Og det er så oppfatter mer satt ut i andalige, at det her livet i året som vi så ut, vi såa, vi planta, vi vattna, og det er altså ikke bare vitbeier, det er så nek sammen vi akkurat som gjør det, ja. Men det er Gud som gjør vokst. Og til løtene, til ondre henter og i en menneske hjärsta, det kan ingen av oss styra. Først vi kan hjelpe mennesker, og vi kan ta så vidt det, men det ondre som henter inn i hjärtan, og i det livande året, fester røter og fer byggvøy, og det henter at løses under. Det er faktisk å lukna sammen vi en gittna. At ta i året verer gitte i hjerstokkere, at det har blitt et liv inn i okken. Akkurat som ta en kvinna ver vid baden, ta baden ver gitte, ja, til det som er avgjørende, ja, som gjør at et nytt liv kommer til. Ja. Men det man också om det jobbaslös som man är i självvård, det är anden viskar. Och det var så löst, det man självvård kom till sig, jobbaslös självvård, ja. Och inte minst där man upplever det att det är andra som kärast gripen av och så och vill jag fejring komma till sig. Och jag också är med till vers 8:e vers som du läser 3 kapitlet, läste inte. Han säger till nej nutjända. Du vet det samverka med Guds. Alltså det vet som samverka med Guds. Och i versen och människor inte var gator tog som vill prätka. Och anten han sannför till väldigt omtörtajda gånger uppfyllt dem. Ja, det är nu nämnde du Johan om den här som tar han kallade gardiner så. Ja. Ta var det vi aldrig ta sig om det senast om att det fettla skål från egenorna. Och det är ju verkligen det som händer. Och vi har brött innanifrån. Alltså allt det som är hemmer här av bjöa som ska inte näka ringt om näka auto men det har allt sitt utgangspunkt och utanifrån. Utan fyra och röjner att hjälpa på tammadarna. Men det här livande säger
som kommer inn i mennesker og gjør underversk innanifra og ut. Det er så omedelige måneder. Det kom nekka fram, og Gjørskvald, du kanskje ser det at jeg vil kort at det hus. Hette her at nok så løy jeg si det, men altså, vi må røyna det, åren, vita hva det det hvordan det virker, da. Så trångten, den første trångten, som oftast i antallet universitet det her, jeg kommer mennesker nær, ja. Og det er så mest av mennesker avvirka av Gosanta. Ja, så får vi nærre, ja. Men tar man røynas for at jeg vet hva det er. Altså, jeg ble født, du ser det ikke før du er født. Virkelig, ja. Nei. Hva det du ganger inn til, ja. Det som vi naturlig erfaring at i Mauerløyvi og så framveis, her vet jeg det jo ikke. Men tatt det født inn i den så begynner neka underfullt av å åpenbære for som battene, og ta i hokse med det her, som menkan, og jeg har kjent det her, at jeg røynta, ikke drala, fær nå, og gjør det som bygget til gjøre. Og så 18 år, hvordan det var for det, og tann og to, kom ned vi årene som samverska med av godsa, at det helt utrolig hva det brøyder. Ja, det akkurat det. Og dette her løsens dyre under. Ja, det helt sikkert. og ja, det og undran hever jo alltid vært, ja. Og Philip og Nathanael, da kom al Jesus, ja. Og da han, det Bjørn, da han lukket å lese til rett her. Ja. Her Philip, han møtte Jesus. Her stender det at det etter at Jesus affæra her til Galilea, og han heter Philip. Jesus sier vi Philip, fylg med her. Philip var ur Bethsaida, bøyne som Andreas og Peter var gjord. Philip hitte Nathanael, og sier vi han, vi har funnet han som Moses har skrivet om i lovene, og profetene vi, Jesus, son Josef, ur Nazaret. Og dette her var jo den største bådskapen jøder kunne få. Ja. At vi har funnet han, som skriften har talt om. Og han skeptisk, Nathanael. Nathanael sier vi Philip, kan neka godt være ur Nazaret? Og så sverar Philip, at det helt einfalt. Men det sterskeste som det, kom sutt. Ja. Kom til sjølver og sutt. Ja. Jeg kan ikke forklare det mer. Hette det som samfunnet om. Og kom til sjølver og sutt. Og Jesus sa at han hadde kommet til og sier om han, hette sannelig uskjøsmeaver som ikke sviker. Nathanael spurte han, hva kjenner du med? Jesus svarer i honom, åren Philip røpte til, sa jeg til medan du varst under fiketrævnene. Og så han sannført. Nathanael svarer i honom, Rabbi, du sånne gods, du konger Israels. Så akkurat denne kombinasjonen av at først kommer en som hever opplivet Jesus, kommer til en annan person som skeptisker, og det jo, ligger jo til åkken til ønske, vi eier for så at jeg vet til sånt, og er skeptisker, men tar han så være ferdig på en, kom selv, kom så ikke. Og så møter han honom som kan faktisk, ja, hvis vi får ut i 4. kapittel, så vi, det kommer så ikke mann, sier hon, kvinna Sigarsbrunn, som sagt meg alt som har gjort. Og Jesus han forteller Nathanael at han sier han langt lengt og har en Philip råbar og tar han samfunnet. Men det var det som han ikke sa, og han ikke øyde over hørst, og som ikke kom opp i hjertet nekkers menneske. Så sier han, det som god TV-kjørste røyer, tar man det elsker han. Ja? Så også om at, hvordan lærte vi det? Altså, hver var myndløyken? 4 alt vi lærte det, og nå var jeg tror i 2. kapittel, og testet sørste her. Ja. Vi var tøtje, men akkurat har vi godt åpenbæret til vi antas og innom. Anten rannsakar jo alt. Øysene døpte gods.
Och kvart människa vet kvart i människan och bor och den antemänniskan som vet du är. Således var ett helt range kvart det gode bor utan antegods. Ja, mega hox om att det här. Anke vet kvart det mer bor utan min egen ant. Akkurat. Och det kan vara glädligt och gott och det kan också vara syntarligt och särskilt alltså. Att det ska vara så gale vimmar. Ja. Andre må ju veta. Men så teker han och flyttratta innan. Således var ett helt ranchen. För att oj gode bor utan antegods. Men vi tar inte finns andehemsens. Men andan är från gode för att vi skulle vita vad åkne giver god. Det är också om jag ser på i verserna. Hur gott det är det som alls inte bygger upp. Som tråkar sig fram. Och i mån och vite. Och vill ha räge. Av mån och lika med. Hur gott det är att ha det inte det vi tar finns. Men det är det som tråkar på att vi får släppa. Nej. Tog vi tar inte finns det att kan vi säga. Men vi tar finns det som skriver ständer här. Vi tar ikke finnes antrømsens, men andan og fra gode, for vi skulle vite hva åkken givet er god. Og det taler vi oss nå om, ikke vi årene i menneskelige vursdom og lærer, men vi årene i anten lærer, tar vi tog et antallige åren. Nå vi inne akkurat inne i tog som. Ja, jeg har ofta sett det her, han sier hva mennesker vet, hva mennesker bor utan andre mennesker, og så la oss vi andre godsa, at tar vi fer helt atter til skapandene, tar vi god skapte mennesker, så sier han, let dere skapa mennesker, og i bøyla de okkara, og til akkurat hatta bøyla det. Hette her, at vi tar anda og jokken, Näka som örvuse enn det som kreaturen i hava. De livande sal, og de hava en kjøls tilvitan. Men vi mennesker, vi hava eisne en Guds tilvitan i jokken. Og til anden i jokken. Og her ble mist ta i okra første foreldre synda av, ja. Men vi Jesus, så liv komme i anda okkara. Ande hansara som han gav upp av Golgata, og som han fikk fra færen til å gjøre okkom. Han gav andan upp i hender færesens, og færen gav hon atter andan til å gjøre okkom. Og det var det som hendte jeg kvitt som det. Og nå låser vi det Jan om at det her, at så vi tøys med fødre nødgjørna, til som vi vinter noen, og tekne og kvitt som det var ens og ta i overfører stormebrester og altså. Det var øyelig kraft uttog, ja. Men det var ljøve som hørtes fra oss nere, men verileisen uttog. Det at nå kom andegods, nå blåste han løs andan ut av nødja menneska, som skapt etter Kristus, ja. Det var det som hendte, jeg vet som det, ja. Det den fullkomna mynten av skapt og bøylade godsa, tror jeg at mennesker får fullkomlig allei. Jeg undres eisen først om Adam og Eva nærkant kom til målet som god atle dem og urstagærnen, og til å være at ete av lysens tre. Her vi ete til andalige løyve i huset. I stedet så fikk det deians tre å smakka, og åte deian i huset, og gå i okkom til. Men Jesus kom, og han hever givet okkom. Jesus lysens, han okkara lysens tre. Og vi har ete av honom, som han eisen nevner i Johannes 6. Det har blivit så øyelig tatt på at ta ut ete hanna. Ja, men han sier det i seneste versen her. Han sier det i vers 15 at hin antallige dømer om alt. Selv vil han dømmer av ångt. Tog kvar över känns sinne Herrans. Så han skulle kunna lärt han, alltså vi kunna lärt Herran, det är möjligt, ha. Men vi har sinne Kristus här, den enda vi har sett det. Ja. Och att minner vi att det som du nämner nu, att det han, alltså att han är föjen och i löjvåkare. Han är mätrockare. Han är mätrockare, ja.
Jag såg det är alltså myndena blir så starkare här och i Johannes 6 att han talar om att äta halt människa såna och dricka blå han säger. Att här skiljer det slett inte här som är runt om att det var inte bara tallärsvän, det var fullt av lärsvän runt om. Och det gick den så nær, det klarar ikke den bådskapen om å være så tatt i kontakt med han, at det rymte, ja. Men det kunne jeg ikke klare det, det var jo ikke, og i andan, og det var jo, andan var kjenne, alltid at Jesus var kjenne våren fullkomna, men jeg husker om hjelpsløse og i det gamla, det han sier her og i 3 kapitlet, ja, han sier vers 18, «Ongen dare seg sjálvan, tidsi snakar mittlen tikkar av voisor i Jesu heime, han vil dare, for at han kan være voisor.» Og så legger han at seg at tog vorsdammeren de høyre Jesu heime til gode dorskapur. Skriva jo, han som fänkar en av voiso i svitsetorra, og oppa at Herren kjenner hoksaner en av voiso, at her og farfangtar. Anke røsar til av menneskjon, alt jo tikkara. Det var Paulus, Apollos, eller Kefas, det var heimeren, Løyve, eller deie, det var det og i nuer, eller det og i koma skal, alt høyre tikkon til, og tid høyre Kristus til, og Kristus høyre gode til, altså. At man leser slik år, altså, hva det han sier? Høyre til, og ikke hatt det. Mer, hatt det. Hatt det færre. Hatt det færre, ja. Ja. Men det som undrar meg også, og særlig så sørste tøyene, som jeg har lyst hette her, og konstatera fakta, konstatera således det, at det så øya sørst at jeg i munnen og i det antall i hovedheimen hever til avverskan at du vannvirer nek. At det bare fakta om det som av menneskene, sånn. Så det kan noen til stand i daumen men han til som gode, eller at han som gode, han sender i daumen. Så han tror gode, ja. Ja. Han sier at det første verset du leser her, «Ongen dare seg sjølvan. Tidjes nekar mittel tikkara vera viser og i heson heime. Han være dare fyrir at han kan vera viser.» Ja, ja. Og sjåvande vi jo glad for folk som vellært og viser på tammatene. Det som han så mener vi her at ta ui den naturlige menneskelige visdommen setter seg i stegen 4. Ja. Gjør seg i Guds steg. At ta mat her offrast da. Til det man vet han sier, han vil dåre. For at han kan være viser. Ja. Det en helt øren støye. Det et helt annet kaliber, helt annet som nevnte Jan, andre kvaliteter. Ja. En annen livskvaliteter som hever alla Guds fytling i seg. For så skal han kunne annen gjøre til kun alt. Som det blir, ja. Ja. Han så sparte ikke nekna sånn. Ja. Kunne gjøre til alt vi hånden. Og han hever givet jo alt vi hånden. Og tog det her et liv som så omedelig rykt. Og vi kommer omgang til bonds og granska hans har vist om ut da. Nei. Og ble lært av hånden og ble filter av hånden. Men det du leser tjokken etter brev, så sørst du at han teker det sti for sti, ja. Ja. I samband med lov akkurat, og til han kommer til det 4. kapittel og 1. vers, så sier han, således skulle vi være rockneier, som tjenere Kristus og hushaltere i vil løndermal og gods. Annars krest av hushalteren at det skulle finnes å være trygg. Altså, det utroligt at han skal kunne skriva så grønnelige om det antallige arbeid som Herren har givet og kommer i Kristus, altså, til at
Ja, hushållare i landarman och gods. Mm. Det är röjligt. Ja, är det inte det? Jo. Och så kommer han till näka som man ofta har bruk för det och i sån här löven och samma i herran att man blir dömt för han. Mhm. Och han säger för mig hävda ekvaliga löjt att säga över att dömt av tyck. Ettla människa i en dömstål. Ja, jag dömer mig inte självor helter. Och så säger han, vust vajt är inte vid mig självon. Tau är ikke for det er rettforskjørt. Nei, han dømer med herren. Og så sier han dømer til hans fire tøyene. Det er kvila og i døme som fattler Jesus Kristus. Det er også alltid fyrst om. Og øyne til at ta i mennesker vil jeg halte til at du først forlengt eller at du heldig til være, ha? Og jeg minnes øyne for når øyne sier av hvem og det var øyne sørst høyre at det sagt at hvor gav man mynte, hvor gav der mynteløyka færre til en sløyken person og hjelp på han og gjør noen til nei og ta trångt han roi og det var verst det var løyka det var ikke noe hånda litt altså at man kom inn i og så det mal som til å male men Herren tog seg av som personen. Som tørva i han sånn som angatt fyrir sin liv, ja. Det var fantastiskt. Og øya en tann personen til vin og det, altså. Ja, en viner elskar alltid, sier han, og i årtaken og bra over for at hjelper nei. Men det er noe som bare tog til hver øyne for når at Herren fikk til affæra til han, tar han trångte mest til av Øtlund, og han ikke annar fjord, han. At det holdt en standard. Ja, det er, jeg vet ikke hva jeg si at det er forståelig at den naturlige mennesker ikke klarer å fylle vi, ja. Nei, det klarer ikke. Jeg kom tankar om tvei mennesker som er nekvån arrangerer nå. Ta i hette her løyve, ble man verleik ui mer, ja. Ta brøttest alt ui mer. Og nu snakkar du om mennesker som så går seg alt brøttest ute, ja. Ja. For mer brøttest da innan ui på tammaten at det var fullkomlig ljøs inn i ui her. Og ta virka eisen på tammaten at jeg var øyla myskar etter åren. Og selv var vaksen. Men det får akkurat som at tendrene kontakta. Og det rastland, hun får eisen, hun får ikke akkurat lykka kjøtta, men hun får, vi har som løyven, vi har som ljøsen, så får han rastland eisen, ja. Og så minnes det en kvinne som noen år vel eldre enn jeg, og jeg gjort for nekvån i løyven eisen. Vi satt jo og pratet, vi satt jo oppe i Svimjehillen, utenfor her utanför disken här och hade varit svamme kvar sin läge och så och prata här boja efter ankron. Jag minns inte om det här omstövnar. Och hon får att tåsa om nöker salarliga vidskifter. Och så säger vi henne att och hon var tryggande allikevel, men hon kanske inte kände så väl akkurat det här som vi tås om det. Så säger vi henne allt det här som du tåsar om, som du säger att du finns hjälp för från människan. Det har jeg finnet hjelp for beinløs fra Herren inn i min hjerte. Og hun ble ordentlig skeptisk og hukte, altså, hun har protesteret eisene, og protesterer hvis nok eisene, ja. Men vi fikk et avmyndelig godt prat på Sjurtøy. Og så minst en mann, han var rettelig nekveldre enn det, men vi ble rettelig vel. Og han var så opptidsen av større godsmånen, som hadde livet og som levde nå og så hvert. Og alle kjente innan og med til at vi så ikke opp til sånne mennesker, det gjør vi, men jeg ansakene at vi ikke begynner å diske mennesker. Og jeg minst jeg sier vi han til at ja, men jeg vet og kjenner og min anta at jeg eier det samme. Og han er nesten hun ble ytterligere med meg, jeg sier til det. Men det noe som vi har finnet, men det virkelig. Det en nærvære og en forklarelse, kan man si. Jeg vet ikke om det rette året, men
du blir så uppklar av och den inre människa, vi hela andan som ute där. Och I minnes så första tøyene att han var I själv har uppleva hela andan på händamaten att det följde som nära att han var viken någon här som att anden lärde mig och undervisste mig och I åren och på en sån mat som jag aldrig har vita att det bär till. Och det blev faktiskt grunden under mina liv fram efter reisene. Och för så att reisene mina tjänast, ja. Så hade jag för mig det så väldigt tänk att alltså ta människor tar som att Iva som god, jag kan bara säga för mig alltså det är just om mig själv ofta. Och kallt om han. Så han så störst in I mig här att det blir stil. Är det inte så bönlöst lärt om andan som det har vi ofta också man nämnt, men jag har inte nämnt det. Men att hjälpa mig om vet jag väl. Det var att jag en säger att det här att talsmären I den heliga anden han är så lite laten. Och är så inte upplyst om han och hur så underfullt han så ger han till lite latnan så läs att to gauteker han som han förmedlar allt det dyra bästa som finns så gott inuti ett liv. Så är han så lite lat. Så I månar uppfattan så kanske det att jag vet inte vad heter från onkontöven jag var så tajt man var inte ordentligt nöjbekännare men Herren så voicer vet du och öttas Herren ju vorstammarna att öttas då han så kommer han med vorstam så innan och det lealiga och lägger det in och det som han vet vet till grundläge löven och leva och nu det kommer upp på försvar så du kan sattla att jag har vi onkat till lövningsmärna kan den heter och kunde aldrig huxa om det. Så det börjar ju således att det växer till närkast som blir verlöj och en verlöj. Det god och allt det som står jag framför god att det må komma trygg. Att han och att han löner tar honom som svärtjana. Det ständer ju på en lös. Ja. Och den lönen som god ger alltså det är en så otroligt kvöld. Och en så otroliga underfulla frier, och som man sangre säger, som en stärk strejmor herras frier, han djupor, han miltor, han eimor, och så heter stilt han hjärsta ger. Och han teker till mig, och han bröckas det om det. Och så framvägs, han blev vi att utköpa det här. Och så sen strejmor en färg jakten till. Och utan att lika med, han bor utan att lika med. Han lägger det långt sig. Och han färd till att verka således som han vill, som tog vilt. Och jag har alltid själv, alltså, det är bara något som personligt har, att det är gott inte att vita människan hur han har format mig till att vara akkurat som han ville. För jag nå en lustigt, en mål som annars inte kunde vara något. Det är sant. Det är ofta också om att det kunde vara snäck, jag kunde yngst med löv någon. Ja. Just och avera och nu nu min lustig också fastlagt som så läsning. Jag får inte halt vi att läsa och lära några nya. Men så har vi ofta också om att här att hur Herren häver alluga var brukt allt det som hänt I min löva. Eisne tei feilstine man det ikke. Eisne feilenar har han brukt til å forma. Og jeg legger eisne mest til hvordan han har hilt det omkring en leik om atter tjammer. Du har suttet det, at hvis jeg var ferdig etter tog, ja, men så var jeg ikke her som jeg I det. Og I det vil det faktisk ikke være noe ærestes. Jeg vet at det er han som har lagt meg her til. Så det er helt fantastisk. Men jeg husker om at det er vi lytelatt noen. Ja. David sier I Salme 8, han sier vi herren. Han sier at lytelatt tøyt har vi gjort mest stora. Men jeg så ikke firma her. Jeg vet som to, aller helst minst to eisene som smaldronker og halvvaksen, at vi I pjui og hjelpa pappadøynen.
och tann glädjen att släppa vara viska alltså göra några samman vid pappa sin och ett urslut finns på sjura till tann glädjen till den samma glädjen vid som Guds barn få och är man tann glädjen ta hon var inte att man var större än pappan eller man gör några bättre än han tvärtom motor man slappar vara vi och man var bara visste och kvult ju just ner att ja men vi är i äkta och jag accepterar det går nog och för glädjen av att viska och göra några samma vi pappa minna till tanken dig. Ja, det är helt visst att det är akkurat som du säger alltså men ösne för att här kan det vara bönlös att han är lite te in i motlöp att han var som han gjort det han det tog yngste med att vara vi och sentingarna. Ja. Och det var ju öliga små på självnom till att börja, ja. Men det som vi brukar en hjärtamal, det är en, alltså. Yeah. Och det var det som det började på. Akkurat, ja. Och det är det som det är värre, alla tøyene. Och mer man har haft av sin hjärtamal som är grundfast och går såre. Det sluckligare i livet, samma vi honom, ja. Så det kan det inte mätas, då. Men så ösnet har jag också om Abraham och han kom till Egyptalands och han måste jobba sig vid en nejlikt, ett halvvarligt, ett sannlöjka. Han kom så in och var siste så in ta värron, men hon var ösnet så kona. Och vad han filter det kunde haft för han, så jag var bänge för det alltså drar han och tog henne och han mer också. Men tar ju så konkret i Egyptalandet kommer till han och han är från Herren och finns jag vita vad det Abraham har gjort. Och i drev med ett uppenbarelse och han förelägger till han. Och vi har väldigt respekt alltså. Alltså till alltid undra med. Så jag hade nettopp det som Herren ger. Han ser åkara hjälpas då sig och åkara nej, tar vi inte tåra vara halt som han vill ha och kunna vara. Och så hjälper han och kunna göra nettopp han som vi dratt oss mest. Till att söka hur stor Herren är i liv i åkara som tar sig av åkom. Och jag vill att Kristus sin livande gjörda kommer att bygga i åkom i sin anta också där till. Att det är inte småvis att han ser oj här som likadant som vi bygga som han bor i nu. Va? Så han är totalt brött allt och åkara liv. Ja. Jag har bara så väldigt intressant i samband med Abraham. Det är så god omtalar han. Vi tjagnar brøven og Paulus til dømsa. Hvor fer han ikke og bruker det som en avværing, en reende avværing, at skriva som Abraham gjør det, ja. Det har vi slett ikke nevnt. Han tar glemt for god. Han nevner bare trunna, at det var råkna hånd til rettvis, at han tror god, ja. Allt annet. Alla de människors feilene som bor i Abraham, det samme med som de bor i Okkom. Ja. God satt det slett. Og han ville, altså, det var et iveste kapittel, og det så fylselig tog at han ser Abraham og i Kristus langt ta. Självande, ja. Ja. På samme med som han ser Okkom i det. Ja, men han säger ju brev om fyra, han samtjänst vi var klokken åkere. Skjønner du? Ja. Samtjänster vi var klokken. Så han var ett för skapningar vid det han minns att vi det då stagsan där om till människa som inte ska vara här mer och som kvarver över Malta. Men det är helt fantastiskt att så gott och dyrabart kan investeras av gode in i ett likam. Och att dessa skapningar som allt godsbad ner och vi ska vara så dyrabara för honom. Att akkurat som Jabiliam tar i han högt ut i Israel och skår han örat i Israel och allt det här. Och det var fullt av örat. Men han ska inte.
god in høyleg. Hva sa han, eller hva sa han ui som falskjen da? Ja, jeg nevnt for jeg hørte en dansk predikant nevnt akkurat her, ja. At ta i biljan fer vi som kanskje noen, tar flytta seg i alle 4 attene, ja. Og ta der så stand upp i fjällen och hitcha ner iver urskjøsfolk. Ta stand at de trutcher atter som venter i kvarsen att. Ta det så hikker ner iver, så sutja det krossen. Ja. Og det var det som var, tog så godt ikke året i Israel. Han sa krossen, han hukte ner iver. Säger danskar. Säger danskar. Det har sett sig i med det här att ja men det är så lätt god ser också. Ta i Biljam och att fortsätta så Israel det har runt att få pilka väglagarna fram och allt det här. Det skriva ut dem. Det är så gott tycker nej, det är så inte bara gott. Det är så inte fullkomna. Det är så inte signa folk. Ja, det var fantastiskt. Och just inte han som vi började av här och han hämtade tøyman eller mitt i tøyman att ta kom till kom inte så måste det till och kunde göra det kan vits för gods. Sett mig för ancha vita medeltickar utan Jesus Kristus Sankros Västan. Och jag var så att det kunde vara gott och miklar bivan. Och tala pratka moin var inte vi i talant vurst och så men präck var andokraft. Alltså det är ommätaligt. Det här man kan syrka som Sankre säger, väl syrker min sal, ta mig själva någon säger. Men aldrig ska komma till han dävort. Ta rörighet lösta jag sonterans lär, han lyfter ni helt av. Men så är väl mest till att sorgen är sinneläge gott. Sorgen över dessa väglögarna och jag. Han sorgen virkar överflå en fettling av ord. Så tog vi det här inte det kände jag för jag, men det här kände jag. Mitt i hessen väglögarna så upplever du att det här, ja men god, det har sett för i ötlorna Golgata kross. Det är det som vi är och det som är och det som också ska vara. Alltså att det har trallt en standard. Ja, det är sannolikt en glädje på. Ja. Det och som en säger vi här när marschen kunde det en stor glädje som ska vara för allt falske. Ja. Och det har alltid verkligen värst att minnas till. Det här är till allt falske, till allt folk. Till alla människor. Och då må vi vara och fyra vid närgant och dämpa glädjerna och i båskapen. Så vi bara har båskap efter det. Men det vi kvart göra vi det alltså. Ja. Det men det är inte att dörr med det herran. Att dörr med det herran är att kunna göra glädje båskap. Men fröstingen från honom som arbetar på åkken som det nu sände om båskapen alltså. Ja. Bara båskaper. Ja. Att fröstingen till det kan vara öliga stärsk. Tog han visste sig av såna halt om tog har vi ju sagt att det att du just att det. Men still det. Men så blev det till att nu tog jag borsta mer och sarta Jesus bäst. Och gör någon dag han som blev till nu med vinrest. Och det ständer så i åren och tror till trick vi och synte pristar väldigt gott att najen frälste mig. Alltså nu är det inte. Åtta nagenet. Nej. Och han ska stanna i alla det. Ja. Vi kunde kanske röjna och imynda och en tillvärde och ett liv här i hjörne kvar och i akkurat första föräldrar hade valt rätt. Kvar det hade valt livet fram om dejarna och hade så först man att den har vujare härifrån. Och så gott hej att den ett liv och i kvilla. Kvar och i de skulle släppa fra svarta faktiskt. Och strujas och strävas då. Men och ta det så kämt till det andliga. Så är det akkurat här och han häver till ockorna. Det är ett liv och fria, rättvisa fria och glädje i hela andarna
i kvile. Det er ikke nækka som helst vi kunne knossa okkom til, som imponerar Herren, og som gjør til han for å sikre noe meira på nækka som helst måte. Faktisk tvørste måter, tar vi teka til linjene eller til spåret her, så sitter vi faktisk okkur sjálvi utanfyrir. Og jeg vet ikke man kan si at hvis vi sier at Guds nøye er et regnealla, at har vi paraplyen oppe, så blir det ikke vata. Og han innskjer at vi skal være, altså, bea jo i sånne her kærleksskålen fra honom. Men vi kan bli så menneskelig, ja, men at du skal ikke struja mer og allt det. Jag ska klara mig själv va. Ja, det är väl sånt. Ja, Allt är nästan då. Det är helt säkert och visst. Ja. Ja, helt några lägga chat på. Nej, det är alltid inte att det är några lägga chat. Nej. Tack där för att du kunde tackla det så väl. Det är inte mer att tacka på, det var du. Nej, det var inte, men det var ska det vara nu. Jo. Ja. Nej, det är väl siktna. Det är alltså för att ta ett lära så är man bara fullkomligt undrande i att jag läser Gera. Ja, det är säkert. Ja. Och här är det folk involverade. Ja. Det är men vi fungerar som likam Kristus. Ta ju likam Kristus fungerar samman, ta är det inte ting som inte kan spridas på stor. Det är helt visst. Det är helt visst, ja. Ja, ska du be en bön av Jakob? Ja, tack för det så lätt och tack för det så kär som är rom och alla tröjorna. Jag är antaliga och trymliga och alla hattar salarliga. Att känna sig så välkomna. Att sitta som om man är hemma så här och tås om till vidskifter och göra tröjorna. Som är så ryk att vi når oss in till där dopter som tog alla är. Men som tog alla tröjorna. Och i nöje löjrocknen och i att skåa och undra stiver Herre. Att det var så gav i okom. Jag vet långt här skulle vara här till dårt och höjor. Och att människor skulle sitta till och inte ta vojklöjka. Eller ta vojklöjkar som hänger på i okom. Men Herre, jag tar det nöje i tog sig över. Sitta till sig själva sikna igen. Jag okom. Jag tar. Och Herre, tack för det. Och tack för hesa lötena och sikna henne. Ta ju hon ska sändas utlockade landsmän och utom landet åttanar mångstå och Jesu heim i Herre. Tack för det här och Jesu namn. Amen. Amen. Så var hesen pastoren av Gjerstamål eisen komna enda. Og vi færa at takka for jokkon, Anja Hansen, som tek seg av de tekniske vi opptøkken og redigera, og eisen Ronny Petersson, som tek seg av det lovtekniske, Paul Fære, og jeg selv Daniel Adol Jakobsen. Tusen takk for Jesper. Pastor av Gjerstamål som har vært senter, og i Iktus Sjønvarsp, her er jeg suttje av YouTube-kanalene som eiter Iktus Sjønvarsp. Og helt nere pastor, han kommer av å ha lagt her eisene, og han kommer eisene av å ha senter av Skjei, Kristelig Kringvarsp. En annen affær, tusen takk for Jesper.